Ja, velkommen til nok en forelesning i IB102. Webprogrammering med PHP. Jeg tenkte egentlig jeg skulle... Altså det er kapittel 12 i dag, så langt jeg har kommet. Vi ligger godt an, og det er bra, for da kan dere repetere litt før eksamen og slippe å stresse. Men før jeg begynner på kapittel 12, så tenkte jeg at vi kunne tenke på hva vi egentlig har holdt på med i kurset her, da. Ta et lite tilbakeblikk. For eksempel, hva gjør et PHP-skript? Det er litt sånn, det er ikke et stort livsspørsmål, men det er nå likevel et litt viktig spørsmål. Hva gjør et PHP-skript egentlig? Så vi tenkte vi skulle faktisk bruke noen minutter på det her da, før jeg kjører i gang PowerPointen min. Nå er det ikke så mange her, men dere vet jo hva et PHP-skript gjør, kanskje? Ja, det føles da, det føles ikke. Ikke sant? Veldig bra. Og det er et viktig poeng at vi produserer HTML som er ren tekst. Ikke sant? Så PHP i utgangspunktet produserer tekst. Så når vi skriver echo eller printf eller hva vi nå velger å bruke, så skriver vi det ut, og det havner da på det som heter standard out, hvis ikke vi sier at det skal gå til en fil eksplisitt. Så det er helt riktig, vi produserer HTML, og når vi bruker det i sammenheng med en webserver, vi trenger jo ikke bruke PHP sammen med Apache, vi kan bruke PHP på kommandolinja, fungerer helt fint. Helt ordentlig skriptspråk når man først har lært seg det. Så derfor når vi gjør det samme med Apache, så blir det vi produserer sendt til Apache, som sender det videre til nettleseren vår. Og alle tingene skjer fordi at en eller annen har spurt om en side. Det sitter en eller annen som har lyst til å se vår spørreundersøkelse, taster inn adressen i nettleseren, sender en forespørsel til Apache, som sender den videre til PHP-skriptet vårt, som returnerer noe ren tekst, men som er HTML da, rent sånn praktisk sett. Det er den ene tingen vi gjør. Vi produserer HTML. Det andre vi gjør... Ja, hva er det andre vi gjør med PHP? Vi forandrer tilstand på ting, ikke sant? Vi kan slette ting, vi kan opprette ting, vi kan endre databaseinformasjonen. Hvis PHP har full tilgang, så kan du på en måte reinstallere operativsystemet fra PHP hvis du har lyst til det. Så bare husk på det der at, og vi gjør det automatisk, men det er på en måte to oppgaver. Det ene er å produsere tekst, og det andre er å endre tilstand. Det andre jeg tenkte vi skulle tenke på, det er det her med HTML og PHP. Det er egentlig ingen kobling der. Ikke sant? At vi har valgt å produsere HTML er fordi det er den nettleseren vi vil ha. Men vi kunne produsert, ja, for et kjedelig eksempel, så kunne vi produsert XML bare, ren plain XML. Vi kunne produsert tekstfiler uten formatering, vi kunne produsert hva som helst. Men HTML er det som vi bruker for å lage nettsider, og derfor så lager vi det. Men det betyr at i PHP så er det ikke noe automatikk for å lage HTML-ting. Og med ting så mener jeg for eksempel å lage et skjema, da har dere sett at det er litt herk. Vi må faktisk skrive input-elementene. Passe på at du får riktig navn og ID, og hvis det skal vise tidligere verdi, så må du ha value, og rundt det hele her så må du ha et form, og den formen må ha riktig metode, og så skal det være gyldig HTML og alt det her. Og det er fordi at vi jobber på et veldig lavt nivå. Hvis vi løfter oss litt opp, og ikke skriver med ren PHP, men tar og bruker et bibliotek, så er det sånn at når du skal lage et form, så sier du new form. Og så når du skal ha et input-element, så sier du new input, og så adder du det input-feltet til formet, og så bygger du det opp sånn. Så du ser ikke så tydelig HTML som vi har gjort i det kurset her. Men det er litt... Altså det kurset her skal på en måte vise dere hvor ille det kan være, men med en gang dere tar ut bruk et bibliotek, så blir det mye skjult for dere. Og det blir mer effektivt. Men dere må fortsatt skjønne hvordan ting fungerer, og det var det tredje jeg hadde lyst til å si. At vi må huske på hva det her get og post og request greiene er for noe rart. Så en nettleser, altså en bruker når den ber om å få se en side, den har to valg, enten å sende en get eller en post forespørsel.
Og vanligvis når vi ber om å få vist deg nettsiden, når vi bare klikker på en lenke, som er det vi vanligvis gjør, så er det en get-forespørsel. Og da sendes den forespørselen til serveren som svarer bla bla bla. Hver gang det sendes en get-forespørsel, så vet vi at superglobale area, dollartegn underscore get, får innhold. P&P gjør det automatisk for oss. Så hver eneste forespørsel så er get fylt inn med et eller annet. Ellers er det tomt, fordi at ikke det var noe spørrestreng, ikke sant? Det kommer fra spørrestrengen. Innholdet i get kommer fra spørrestrengen, og er det ingen spørrestreng, så er den tom. Post, den dukker kun opp hvis vi har vist et skjema til brukeren, hvor metoden er sett til post. Og når da brukeren fyller det inn og trykker på submit-knappen, så sendes det skjemaet som en helt vanlig forespørsel av type post til serveren, og når PHP får det der, så er det post-variabelen som får innholdet sitt. Og det her er på en måte litt magi, veldig hendig, men vi må prøve å huske på det, tenker jeg. Når vi holder på, sånn er det, sånn henger det ihop. Og som jeg poengterte i begynnelsen, så selv om det er en post-forespørsel, så kan du ha verdier i get-area ditt, fordi at det er en spørrestreng i tillegg, ikke sant? Så bare husk på det. Det var egentlig bare det jeg hadde lyst til å begynne med. Det siste som man kanskje kunne ha nevnt i den sammenhengen her, er at, og det nevner i kapittel 12 da, det er at i PHP så kan vi styre headerne som Apache sender. Det er jo Apache som sender på en måte HTML-filer som er laget av PHP, pluss en hel masse headere til nettleseren for å fortelle: det her er HTML, det er så og så stort, det var lagd den datoen her, det er det og det tegnsettet, og her har du med cookien, og sånne ting. Det er det jo Apache som legger på for oss, men PHP lar oss kontrollere det der hvis vi vil. Så en av de tingene vi skal se på nå, det er hvordan vi kan styre hva det blir behandlet som. Nå har vi hele tiden sagt at det skal være HTML, nå skal vi se på header, content type, et eller annet. Og hvis vi endrer den content-typen, så kan vi plutselig begynne å lage bilder og alle de tingene som vi skal se på i dag. Det betyr også at vi kan ødelegge ting, ikke sant? Men det er jo ikke så veldig lurt. Vi kan si at dokumentet er mye kortere enn det er og alt mulig. Det er ikke spesielt lurt. Da kan det til og med tenke seg at Apache rydder opp, da, for akkurat det der klarer de å sjekke selv. Men content-type, det kan vi styre. Og det er det vi skal holde på med i dag, litt grann. Men jeg synes i hvert fall det er verdt at man på en måte tar et steg tilbake og så ser på hva vi egentlig holder på med. Og vi har holdt på med tekst. Egentlig bare tekst. Så det var en eller annen på Twitter for flere år siden, 2008 eller noe sånt, som sa det at webprogrammering, det var en eneste stor tekstbehandling. Og kanskje litt mer regulære uttrykk var det eneste du trengte, og da var du i mål. Men i alle fall, kapittel 12, det er altså alternative presentasjonsformer. Og det er på en måte alternativet til HTML, som er det vi har holdt på med nå. Hva annet kan vi lage? Og den gangen her så skal vi fokusere mest på grafikk, rett og slett bilder. Men en alternativ presentasjonsform er jo ren tekst, eller PDF, som man nevner så vidt, eller regneark, eller bilder i SVG-format, eller mange ting. Men nå skal vi se på sånne ting. Så vi skal lage grafikk og bilder med PHP, og standarden er det biblioteket som heter GD, eller utvidelsen. Og så for det første må vi sjekke om den er installert. Og da gjør jeg det litt annerledes enn i læreboka, for at den er litt sånn tullete. Det går an å gjøre det litt bedre enn det. Og grunnen til at man bør kunne det her, er hvis man lager en løsning som skal brukes av andre bla bla bla, så må man på en måte sjekke det. Så vi får ta oss en tur i Eclipse. Og der tåler vi nå. Det her er jo den varianten som de har brukt, dere ser. Ja, hyl ut hvis det blir for, noen kan slå av lyset hvis det blir for lyst. Når GD-utvidelsen er installert, så finnes det en funksjon som heter GD-info. Akkurat sånn som dere husker at det heter en funksjon som heter PHP-info.
Så hvis vi nå gjør sånn som det her, og jeg vil gjerne ha litt finere output, så jeg tar med de der også. Så når vi kjører den, så vil vi jo få vite status, og her står det hvilken utgave det er, bla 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 bla, nedover. Det er ikke så viktig hva som står her, selv om det er litt artig å se at jo, den støtter GIF, ja, fint, JPEG, PNG, XP, ok, greit, og så har den FreeType-støtte og TNL, fantastisk. Men hva skjer da hvis GD ikke er installert? Jo, da får du selvfølgelig en fatal feil fordi at den funksjonen ikke finnes. Og det er veldig brukervennlig, ikke sant? Du har laget en fin sånn her skript som du sender av gårde til vennene dine, og så fyrer du opp på serveren sin, så får du bare fatal feil. Da må man være litt mer vennlig. Så måten å gjøre det på er å bruke, vi bare tar bort den der, if, som vanlig, function exists, og så skriver du gd-info. Og hvis den ikke finnes da, som er det jeg har her, die, altså egentlig så kan du lage en sånn fin feilside, men det holder med en grei beskjed her. Du må installere, eller gd mangler da. Du må installere gd. Og else, så kan du jo skrive ut den infoen der, eller bare kjøre resten av skriptet ditt. Men å ha en sånn brutal, fatal feilmelding bare fordi at du ikke orker å bruke function exist, det blir litt for dumt. Så den gir jo selvfølgelig samme resultat, for gd-info er jo der. Men for moros skyld nå så skal vi provosere frem det her ved å si henge på en stor x. Jeg regner med at den funksjonen ikke finnes. Av og til så har man uflaks som man tester sånne ting. Ok, og da får du opp en fin feilmelding. Og det der må dere lære dere, alltid når dere skal bruke noen utvidelser som ikke er standard i PHP, så sjekker dere, finnes den funksjonen? Og hvis ikke den finnes, så lager dere en fin feilmelding, i stedet for at skriptet bare avslutter helt ukontrollerbart. Og typisk så gjør man sånne sjekker som det her, i en initialiseringsfunksjon, helt i begynnelsen. For det er ikke noe vits at de skal få feilmeldingen når det har kommet halvveis, men få den med en gang. Og da er det som regel sånn at enten så sjekker man på de spesifikke funksjonene man trenger, eller så sjekker man på en funksjon som man vet at utvidelsen inneholder. Det er det jeg gjør her da. Yes, greit. Og da er i hvert fall konklusjonen at jo, den er installert. Supert. Og så må vi tenke på hva et sånt bilde er da. Dere vet jo hva et bilde er, det er... Det er en fil som inneholder binært data som beskriver hver enkelt piksel, hvilken farge den skal ha, enkelt og greit. Det som er fort gjort å glemme er at koordinatsystemet er snudd på hodet i forhold til det vi er vant til. Så nå tegner jeg på tavla til ære for de som er på forelesning, de andre får forestille seg det her. Så vi har et lerret, og det er som regel firkantet. Og i motsetning til et vanlig matematisk todimensjonalt rom, så ligger ikke Origo der vi forventer, på en måte midt i det her. Men du starter oppe til venstre, og så har du x-aksen den vanlige veien, og du har y-aksen den vanlige veien, men i motsatt retning. Altså positiv y-akse er nedover. Så oppe i hjørnet her så har vi 0, 0, og her nede har vi 0, 100, hvis vi forestiller oss denne er 120 ganger 100 eller noe sånt. Og her borte har vi, hva var det jeg sa, 120, 0. Og her nede 120, 100 da. Poenget i hvert fall at det som er vanskelig er at y-aksen er motsatt av det vi er vant til. Som kan være veldig morsomt når vi skal begynne å regne ut hvor ting skal være og sånn. Vi må bare vende oss til det, sånn er det. Men vi starter i hvert fall oppe til venstre, det er liksom Origo, eller vårt faste punkt. Og så jobber vi oss nedover, eller bortover. Og det finnes ikke noen negative akser her. Da er du utenfor lerretet ditt, og der er det ikke noe vis å tegne, for det blir ikke vist. Så alle ting er positivt. Og så lenge vi har... Vi jobber med
de her GIF og PNG og så videre, så er det pikslene vi tegner nedover. Så det vi bestemmer, det er hver enkelt piksel, hvilken farge den skal ha, rett og slett. Og det her er det du kan da kontrollere relativt greit med GD. Og så bruker de vanligvis RGB, rød, grønn, blå, for å angi det her, og dere kan leke med det. Når vi har 0, så har vi ingenting av den fargen, og 255, da har vi masse, så mye vi kan av den fargen. Og da skjønner dere litt hvordan det blir, om når vi blander de her tingene. Jeg har ikke tenkt å bruke noe tid på, mer tid på det her, men bare sånn at dere er obs på det når dere leker med det. Når vi etter hvert bruker de funksjonene, da, så er det rett frem. Det eneste vi må huske, det er det header, content type, og så image, skråstrekk, den bildetypen vi faktisk har bestemt oss for å lage. Og da vanligvis når vi lager, hvis vi lager til med GD, så er faktisk den riktige formatet PNG. JPEG er, som jeg kanskje har nevnt i andre kurs, mest for fotografier og den type ting. Når vi tegner ting på egen hånd med GD, rene geometriske objekt, så er det mye, mye bedre med PNG, for at du klarer faktisk å komprimere det uten at du mister noe oppløsning. Så det blir eksakt representert. Så det vi skal gjøre nå, det er bare å gå gjennom noen av de funksjonene som finnes i GD, se på noen av eksemplene i boka, og så skal jeg si noen kloke ord på slutten, for at det er en del kloke ting som bør sies. Ja. Skal jeg begynne med den første kloke tingen da? Det er at det er ingen som holder, ok da, ingen er kanskje å ta litt hardt i, men det er veldig, veldig få som holder på sånn som læreboka gjør, og lager knapper og bilder med GD. Vi gjør ikke det. Det er et artig eksempel, men vi har andre alternativer. Jeg kommer tilbake til det på slutten, men la oss bare ta det her med knapper som han snakker om i boka, og som vi skal se på også. Hvor du har en knapp med en fin farge, og så har du som om du kan ha en tekst inni der. Og så genererer han alle de knappene. Ulempen med det her er at når du genererer de knappene, så kommer fontene fra GD, og resten av skrifttypene dine kommer fra CSS-en din. Så når du oppdaterer CSS-en din, så vil fortsatt knappene vise de gamle fontene som du bestemte deg for å bruke en eller annen gang når du skrev det her. Og i tillegg så er fontinnholdet i GD som utgangspunktet kun 5 fonter. Så for å få inn flere, så må du drive og laste inn fonter. Så det er det. Det er rett og slett ikke måten å gjøre det på. I dag så bruker vi selvfølgelig CSS til å sette fargen på en knapp, og så bruker vi CSS til å posisjonere skriften midt på knappen. Så vi gjør ikke sånne ting som det her, men hva er det vi bruker det til? Jo, nei, ikke det heller. Det er en ting som vi gjør i Drupal som bruker det her, som kanskje er helt automatisk. Vi skalerer ned og kropper bilder med GD. Det gjør vi hele tiden. Og det er fordi at GD har en veldig fin funksjon som lar deg lese inn et bilde, og så kan du gjøre hva du vil med bildet. Du kan for eksempel legge noe skrift over det, legge på et vannmerke sånn som du vet at det er ditt bilde. Men det du gjør, nesten aller vanligst, det er som sagt å kroppe det, eller å krympe det, sånn som i Drupal som automatisk gir deg thumbnails og large og medium og alle de her tingene. Det er det GD som gjør. Hvis du går inn og ser i Drupal sin kildekode, så er det der det kommer fra. Og det brukes masse. Masse, masse, masse. Men å sitte og tegne figurer i GD, det gjør vi vanligvis ikke. Til det så har vi mange andre gode verktøy. Kommersielle og ikke kommersielle. Det kan du velge helt fritt. Men du gjør ikke det. I tillegg så er det noe som heter SVG, som sannsynligvis løser de tingene han har løst i holdt på med her mye lettere. Men vi skal nå gå gjennom det uansett, fordi at ja, det er en måte å gjøre det på hvis ikke du har tilgang til andre ting, og du bruker på en måte de samme funksjonene når du skal kroppe og ja, resize. Dette blir litt grann som når du driver åpne filer. Du har en funksjon hvor du åpner, som heter Image Create.
Og nå skal jeg peke litt, og det ser ikke dere som ser opptaket, men dere som er her får gleden av å se meg peke på image. Great. Og den oppretter bare et lærret, et helt tomt lærret, så den her, den tar input hvor stort det skal være, og det er det. Og det gir deg tilbake en referanse som du bruker hele veien resten. Og det her er da, hvis dere tenker etter, så er det helt likt med file open, eller fopen, at du får en peker til en fil, men i utgangspunktet er den tom. Og det er det samme her. Og så kommer det en del ting vi kan gjøre, og så til slutt, så de to siste tingene her er å lukke filene. Det er image destroy. Og det er veldig viktig, fordi at når du lager et potensielt stort bilde, hvis du gjør det da, så vil det ta opp RAM selvfølgelig, gjør at PEP-prosessen blir veldig stor. Og hvis du ikke sletter bildet etterpå, så, og det er mange sånne prosesser, så går du til slutt tom for. Så vi må huske å slette bildet hørt, samme som å lukke filen når vi er ferdig med den. Hva står vi igjen med da? Jo, vi står igjen med de funksjonene som lar deg lage de forskjellige bildeformatene. Image.jpg, image.png og image.gif. De der, de genererer bildet basert på alle de tingene du har gjort før. Så det er den nest siste linja di, alltid. Og hva gjør den der egentlig? Jo, den skriver binære data ut til serveren. Rett og slett. Men den... Så det er på en måte en ekofunksjon. Du kunne ha satt deg ned og gjort det her med ekko hvis du var innmari god med å regne på binære data, hvordan du skulle gjort det. Jeg har tatt med den funksjonen ImageCreate from, og så... Det er den du bruker til å lese inn eksisterende filer for å kroppe og resize og så videre. Han snakker ikke noe særlig om det i boka, men jeg bare skulle nevne det. Så her er det Create Image From, og så er det filformatet, JPEG, PNG eller GIF når du leser det inn. Da. Og da, i stedet for det tomme lærrettet som du får med Image Create, så får du altså et lærrett som har den størrelsen som det originale bildet hadde, med all den informasjonen som originalbildet inneholdt. Og så kan du som sagt gjøre hva som helst med det. For eksempel så kan du snu det opp ned. Eller du kan speilvende det. Altså du kan gjøre mye sånn artig ting. Ja. Det siste vi trenger, før vi går over til de geometriske funksjonene, det er å få farger. Og da bruker du den vanvittig tunge funksjonen, Image Color Allocate. Som betyr rett og slett at du lager plass til en farge som du har tenkt å bruke senere. Så da må du definere alle de fargene du skal ha. Med det her på plass så kan du også lage deg et tomt lerret. Du kan definere farger, og du kan lagre det tomme lerretet ditt. Men det er litt kjedelig, så du trenger litt flere funksjoner. Unntaken hvis du har lest inn et bilde som du faktisk skal manipulere. Men hvis dere skal drive og tegne, så er det... kommer dere langt med det settet her med funksjoner. Og jeg må bare innrømme at det her er noe som jeg aldri gjør. Altså jeg sitter aldri og tegner med GD. Altså jeg har lest boka sånn som dere har gjort, og jeg har kjørt eksempler, og jeg skjønner noe sånt. Vi skal se litt på eksemplene etterpå likevel. Kanskje dere lurer på noe. Men det er veldig få som sitter med det her og tegner. Men du kan i hvert fall tegne en linje. En rett linje fra et punkt til et annet. Du kan tegne en bue, eller et rektangel, eller en flerkantet objekt. Ikke sant? Da blir det flere enn rektangel. En trekant eller femkant eller hva du vil. Alle de her variantene her, grunnen til at jeg stoppet er at det er noen flere. Det er ellipse og sånne ting, hvis du har lyst på det. Hvis du vil ha noen flere, hvis du vil fylle de her med innhold, så har du akkurat det samme funksjonsnavnet, men med filt etter image. Fordi her, først her, image arc, rectangle og polygon, de gir deg altså bare kanten rundt. Akkurat sånn som image line gir deg bare en linje. Og hvis du skal fylle de hele, så kan du bruke image fill, som gjør det enkelt for deg. Ellers kan du bruke den her generelle funksjonen. Der står den, ja. Image fill, som er ganske artig. Det den gjør, det er at du angir et punkt som er inne i et område, og så fyller den ut hele det området. Magisk. Og da er det, bare for å ta et eksempel, som har med læreboka å gjøre. Hvis du har en sirkel, som det går en strek imellom, hvis du setter et punkt der, da, det er koordinatet ditt, og så sier du image fill der, så vil den skjønne at det er det sammenhengende området du har. Altså image fill fyller et sammenhengende område.
Så da kan du få svart der og få hvit der, ikke sant? For å si image fill, og så hvit på den kanten. Så det er utrolig, altså du kan dele opp ting vanvittig fint og få det veldig, men det er mye arbeid da, for du må passe på at det punktet du starter med faktisk ligger inni det området du vil. Derfor så er det nesten alltid enklere å bruke de her image filled og tegne, og så fyller de opp mens du tegner de. Men som sagt, skal du ha en halvsirkel eller dele et rektangel i to på skrå, sånn som han gjør i det kunstverket sitt i læreboka, så er det image filled du har lyst til å bruke det. Eventuelt image fill to border hvis du vil at kanten skal beholde sin opprinnelige farge. Så du kan faktisk lage kunst da, som man gjør i læreboka med det her. Så har du den siste tingen hvor du legger på tekst. Image string. Som lar deg velge en fonttype og farge og størrelse og hvor det skal stå. Og det er klart, du kan lage vanvittig mye ting med det her, men det er tungvint. Men hvis ikke du har tilgjengelig andre verktøy og du skal lage en enkel figur, så hvorfor ikke? Du får, det som er fordelen med sånne type språk, det er at du får plassert ting akkurat der du vil. Du slipper å sitte i PowerPoint og dra den opp, og så treffer du nesten. Her får du de tingene linea opp akkurat. Det blir jo veldig fint da. Sånn som du kan få det i andre tegneverktøy hvis du er litt nøye. Skal vi se. Ja, prate litt til da. Det som gjør at det her er interessant, er jo at vi skripter, vi lager jo bildene dynamisk. Det betyr at du kan ta input fra brukeren og gjøre noe artig med det. Så en bruker som kommer, har lagt inn, fylt inn navnet sitt, ikke sant, og logget inn, så kan du ha logoen hvor det står navnet over. Det er kjempefint. Eller du kan lage en, ja, gudene vet, en egen menyknapp hvor det står navnet hans. Men det som er at alle de eksemplene jeg nevner nå, de er veldig lett å få til med CSS. Du bare skriver navnet i en div i HTML-koden, og så sier du at den diven den skal plasseres over logoen. Ferdig. Men uansett, det går an å gjøre artige ting, og noe av det som er artigst er å lage grafer. Sånn at du har et spørreskjema eller et eller annet, hvor en person fyller inn omsetninger og sånne ting, og så får du noen fine plott, eller noen, du kan lage deg en kakediagram og sånne ting. Men som jeg skal nevne på slutten, det finnes så mye enklere måter å gjøre det også på. Men det går an, og vi skal se på eksemplene altså. Det er helt, helt supert. Og noen ganger så er det sånn at det her er enklere, men jeg kan ikke komme på så veldig mange. Jeg gjør ikke det. Ja, andre former for presentasjoner. Nå har vi bare sett på bilder. Hva annet har vi lyst til å lage? Jo, av og til så har vi data som vi har lyst til at brukeren skal lett bearbeide senere, ikke sant? Og det er veldig fint å ta en tabell i HTML, og så kan du be folk lime den inn i Excel. Og det funker jo litt grann da, men ikke optimalt. Også i læreboka så har de et eksempel, vi skal ta det etterpå, hvor du lurer Excel til å ta nettsida di, og Excel er ganske lur, så den skjønner at den tabellen faktisk er tabulerte data, så den dytter inn i cellene i Excel, og det virker. Ikke kjempebra, men det virker. Kluet der, det er content disposition, altså en ny header som forteller hva skal skje med det her. Så disposition, det betyr rett og slett hvordan skal det her vises som en del av nettsida, eller utenfor nettsida. I det øyeblikket du sier at det skal være en attachment, så sier nettleseren fra til egentlig operativsystemet at kan du være så snill å finne et eller annet som kan vise den filen her. Og det er da du lurer Excel til å starte opp, og så tar den HTML-koden og gjør så godt den kan. Og resultatet er som regel veldig bra også. Excel er jo blitt fantastisk. Du kan sette opp Excel til å gå inn og hente inn nettsider regelmessig og få oppdatert hele sulamitten, så det er fantastisk. Men vi kan gjøre bedre, så jeg skal vise et eksempel hvor vi bruker komma-separerte data, så CSV, i stedet for at vi lurer Excel, så skal vi faktisk spille på lag med Excel. Så det skal vi gjøre. De andre tingene du lett kan gjøre med, lett i hermetegn, som du kan gjøre da, med PHP, det er for eksempel å lage PDF.
Og PDF kan du lage på et immer lavt nivå. Du kan gjøre det på samme måten som du lagde bildet. Du kan åpne et lerret, og det lerretet ditt er et A4-ark. Så kan du si at i den posisjonen her oppe, så skal jeg ha datum kanskje, eller kanskje over der. Og så skal jeg ha en titel i en gitt størrelse, og så skal jeg ha en tekstboks her, i den størrelsen, og så videre. Du må da gå inn og gjøre hver enkelt ting, og du må definere hvilke fonter som skal brukes, og det hele tatt. Men det finnes bibliotek, så du slipper altså å skrive POP, nei, PDF selv da, for det er noe her. Så det finnes det bibliotek for. Hvis dere så begynner med det her, så ville jeg kanskje prøve den her, i stedet for den han snakker om. Han nevner ikke eksplisitt noen annen, men jeg ser hva han prøver på. FPDF, den gjør det hakket enklere da. Den skjuler litt for dere, men det er fortsatt mye mikmak. Men den funker. Og de gangene man har lyst til å gjøre det her, er når man har lyst til å sende en elektronisk faktura, for eksempel. Og da vil folk gjerne ha det som PDF, fordi at det skal være et dokument som ikke skal endres. Det skal ikke være en Word eller Excel eller noe sånt. Og da går det an å gjøre det sånn som det her. Det som veldig mange gjør nå til dags, i stedet for å lage de PDF-ene for hånd, det er at de lager en HTML-side, og så konverterer de den til PDF. Det også er litt av en mikmak, men du har mye mer kontroll, eller enklere kontroll, enn det du har med det her. For du lager deg HTML-side som du er vant til, og så sier du bare, vær så snill og konverter den her til PDF for meg. Og så får du et fint resultat 95% av gangene. Men det går i hvert fall an å prøve den der, hvis noen har lyst. Altså når dere holder på med det her, når dere er ferdig med å lage bilder med GD, hvorfor ikke laste ned den her lille biblioteket der, se om du får til. Det er litt gøy da, se om man kan gjøre. Ja. Jeg vet ikke, går det an å importere en HTML inn i Acrobat? Altså, hvis du har fullversjonen av Acrobat, sånn som du kan lage PDF, så kan du dytte inn hva som helst. Den spiser jo alt mellom himmel og jord. Men altså, hvis du som bruker skal lage deg en PDF, så viser du bare HTML-siden i nettleseren din, og så sier du Save as PDF, ferdig. Ja. Ja. Det her handler om at du skal sende en regning til noen, eller sende et dokument til noen som ikke skal kunne redigere det, og da er PDF-formatet for å utveksle sånne typer dokumenter. Og da blir det veldig tungvint hvis du skal be dem om å gå i menyen på nettleseren, bla bla bla. Det er mye bedre at de får den PDF-en midt i ansiktet, og så lagrer de den på disk sånn som de er vant til. Så det er for å si use case-en for det her. Alle andre tilfeller så lar du nettleseren gjøre det for deg. Så det er... Men sånn som du forklarte nå, at du lagde en PDF-faktura da. Mm-hmm. Men hvor gjør du det fra når du... Gjør du det fra POP eller hvordan? Som vanlig alt. Vi handler bare om POP der, vet du. Ja. Så i POP så sier du New PDF. Ok, da får du et PDF-objekt, og så fyller du det med innhold, og så sier du PDF-output. Og da sendes det til serveren, og serveren sender det tilbake til nettleseren, og nettleseren vil da prøve å vise det med et PDF-program. Du får opp det menyen, ikke sant? Vil du lagre eller vise det her? Vi skal se på det etterpå, men det er poenget at du lager PDF-en i POP, sånn som brukeren slipper å gå veien av og gjøre det manuelt da, for det er ikke alle som klarer det. Så det er på en måte å tvinge dem til å få tak i den PDF-en. Det skal jeg ikke vise dere, det kan dere gjøre selv, som sagt, hvis dere har lyst. Det er mange som gjør det, altså. Alle sammen, alle har en sånn løsning innbygd for å kunne gjøre sånne ting. Hvis du skal lage Excel, så er det en peer-modul, som heter det fine latte korte navnet der, Spreadsheet Excel Writer, som fungerer helt fint. Den kan du bruke, tar du en essensielt bare et array, eller altså en matrise da, som det heter i læreboka, og så sier du til den der biblioteket der, at vær så snill og gjør det her om til Excel. Ja, så da gjør vi det. Ferdig. Så den er fryktelig enkel. For fordelen med Excel er at der er det jo egentlig ingen formatering. Der skal bare tallene inn i forskjellige ruter. Hvis du er veldig nøye, så kan du jo fortelle hvilken datatype det er og sånn, men i utgangspunktet så er det bare å dytte tallene inn, og ferdig. PDF handler jo alt om presentasjon. Ikke sant? PDF er et presentasjonsformat, det er derfor det er så himla tungt. Andre ting vi kan gjøre, det er at vi kan generere SVG, altså
scalable vector graphics, som er det man bruker hvis man skal lage logoer og sånne ting som skal skalere uendelig, som ikke er bitmaps og sånn. Og det der er bare en tekstfil. Ikke nok så er det XML, men det er en tekstfil. Så den er, genererer du på akkurat samme måte som du genererer HTML, bare at du må huske på headeren. Content type. Ja, gudene vet hva den har som content type, for at de der nye formatene de har. Slå opp i Wikipedia, så finner dere content typen for SVG. Altså, jeg kan gjette at det er XML application pluss SVG, men jeg kan gjette feil. Andre ting å generere direkte, som er litt artig, CSS. Det er kult. Ok, du snakker om at en bruker skal få lov til å ha sitt eget navn, men kanskje han skal få sine egne farger også, basert på en hash av brukernavnet. Oh, fantastisk artig, ikke sant? Så får alle sammen sin egen spesifikk opplevelse. Ja, da genererer du bare nok en gang tekst med PHP, men header sier content type tekst skråstrekk CSS. Og da vil nettleseren si, ja, supert. Dette er CSS for meg, selv om det er et PHP-skript som har laget det. Bryr seg ikke. JavaScript da, akkurat det samme. Så hvis du har lyst til å lage JavaScript som, hvor du har det på engelsk til engelske brukere, og på norsk til norske brukere, så må du faktisk definere hver sin JavaScript-kode. Hvis ikke, så vil de feilmeldingene som er hardkodet i JavaScript-koden komme opp på det andre språket eller feilspråket. Og det ser dere av og til når dere bruker en løsning hvor 98% er på norsk, og så klikker du på et eller annet, are you sure? Ikke sant? Og det er fordi at du har ikke orket å gjøre noe mer, for at det er litt arbeid. Men det er masse sånne eksempler på ting, SVG, CSS, JavaScript, som du kan lage direkte med PHP, hvor alt handler om å sette content type headeren riktig, og så skjer det magisk. Så det synes jeg er litt kult. Og nå har jeg pratet så lenge at vi kan ta og si litt om alternativene, så tar vi en litt sånn demo etter pause. Og det viktigste alternativet, og det her må dere bare vite hvis dere skal lage moderne løsninger, det er å la klienten, altså nettleseren, gjøre jobben. Tenk dere hvis dere har 100.000 besøkende i timen, og du skal drive og generere de her bildene med PHP. Og hvis du tidligere ikke har slått på caching, så dør det nettstedet ditt bare opp. Det har ikke sjans. Men hvis du i stedet for ber nettleseren gjøre det automatisk for deg, så går det himla mye bedre. Så i HTML5 så har du noe drittkult, unnskyld språket, som heter Canvas. Og Canvas, det betyr jo lerret. Og det er akkurat det samme som i GD. Det gir deg en boks, hvor du kan dytte inn og tegne akkurat hva du vil. Akkurat det samme som i GD. Du kan også lese inn et bilde, og gjøre hva du vil med det. Og det Canvas-elementet, det er utrolig kraftig. Så hvis dere ser på de her online fotoredigeringsverktøyene, Picnic heter vel det ene, som lar deg gjøre nesten det samme som i Photoshop. Men da skjer alt i nettleseren. Det er helt vanvittig hvor kraftig det er blitt i HTML5. Så alle moderne nettlesere har det. Og det betyr at hvis du skal lage et fint bilde da, så kan du like gjerne lage det i JavaScript. For det er JavaScript du bruker for å tegne i Canvas, og så sender du bare den lille JavaScript-koden til brukeren, og så tegnes det opp. Og så lenge det der ikke er en helt vill operasjon, så går det like så fort som å sende det fra serveren. Så hvis jeg... Å lære seg Canvas, det er ikke del av det kurset her, men det er immer kult, immer artig. Noen av dere har kanskje sett den her, hva den heter da? Den der trykkskjermen til Kai nede i gangen, hvor du kan skifte farge på lugaren og sånne ting. Ja, det er Canvas. Alt sammen der er Canvas. Og det er bare bilder som er lagt opp av hverandre. Så når du klikker på en, så treffer du et bilde, og så skjer det. Altså, poenget var bare at det tok 2-3 timer å lage, og det kjører i hva som helst, for det er i Canvas, i stedet for at du lager noe som er spesifikt for en enkelt nettleser eller operativsystem. SVG har vi snakket om. Det er ren tekst. Et XML-format som gir deg 100% skalerbar grafikk. Helt fantastisk. Det går an å jobbe helt nederst på nivå, og faktisk tegne opp sånn som man gjør med GD. Og det man gjør da, er at man sender denne informasjonen til nettleseren, og så er det nettleseren som tegner det opp. For hvis du skulle laget et bilde med uendelig oppløsning, dere vet jo selv når bildet blir veldig stort for at det skal se fint ut på alle typer oppløsning, så blir filen veldig stor.
Mens en sånn SVG-fil er jo, kan være bitteliten. Hvis du skal ha en sånn typisk logo med en sirkel og litt, bare noen fonter og sånne ting, så er det latterlig lite, samtidig som det kan skalere uendelig. Jeg vet ikke om det er noen av dere som tar IB120, ja, men de her Google Charts og visualiserings-API-en til Google er fantastisk. Så i stedet for at du holder på og styrer i PHP-koden din, så genererer du rett og slett bare en vanlig HTML-tabell som du sender til nettleseren. Du gir den tabellen en ID, og så fyrer du opp API-en som opererer på den tabellen, henter ut dataene derfra og lager hva du nå vil, om det er kakediagram, søylediagram, histogrammer, altså alt mulig. Og det der gjør Google bedre enn oss 99,99% av tida. Det er selvfølgelig av og til at Google har problemer med det, og da virker det ikke. Men da får brukeren bare se en tabell i stedet for, og de dør ikke av det. Så det der er det jeg pleier å gjøre hvis jeg skal lage noe. Ja. Men hvis du, altså, Google er jo ferdig, ikke sant? De prøver jo å tjene penger og bruker all informasjonen vi gir til dem for å vite enda mer om oss. Så hvis vi synes det er litt ekkelt å bruke Google Cloud, så finnes det andre varianter. GQplot, som er bare en utvidelse til jQuery. jQuery er på en måte state of the art, ett av state of the art JavaScript-bibliotekene, og dette er da en plugin til jQuery, som gjør akkurat det samme som Google Charts, men du er på en måte ikke avhengig av Google sine servere, du kan hoste alt på din server, og det putrer og går og er bra. Og så skriver jeg bare prikk, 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 for at det er mye mer der ute. Men poenget er at masse av det som vi tidligere gjorde på serveren, skjer nå på nettleseren, og det er en god grunn at vi skal lettere skalere opp. Det blir fryktelig vanskelig hvis vi skal gjøre alt på serveren. Det jeg skal gjøre etter pausen, det er å gå gjennom noen av eksemplene i læreboka, og så skal jeg vise det her Excel-eksempelet hans, hvordan han skulle gjort det, i stedet for hvordan han gjorde det. Og så kan vi ta noen spørsmål, og så er vi sikkert ferdig lenge før tida, altså. Men det overlever dere også. Sånn, vi tar et kvarter da.